Hva er forskjellen på en god og en dårlig oppgave? Jo, jeg tenker at alle oppgaver kan ha et godt tema, men det er ikke sikkert at du klarer å ha en god problemstilling eller da en god vinkling på det temaet. Og for å illustrere hva jeg mener, så vil jeg bruke meg selv som eksempel. For det var nemlig slik at jeg studerte medievitenskap grunnfag i 1991, og skrev en oppgave som jeg jobbet utrolig masse med. Jeg var sannsynligvis den på mitt kull som brukte mest tid av alle på denne semesteroppgavejobben. Og det jeg gjorde feil, det var at jeg var så forelsket i onkel Skrue og hele den tematikken som jeg da hadde valgt. Og jeg klippte og jeg limte, og her kan du se hvor jeg klippte ut alle mulige slags tegninger fra Donald-blad, og var veldig opptatt av temaet. Og så, når vi da fikk karakter alle sammen, så fikk jeg en av de dårligste karakterene på kullet, og alle visste jeg hadde jobbet veldig masse, men jeg fikk likevel den dårligste karakteren. Hva i all verden kan være forklaringen på noe slikt? Jo, det er nettopp da, at det jeg gjorde var å være veldig flink til å fokusere på temaet, og var veldig engasjert i det. Men jeg hadde ikke noen ordentlig problemstilling. Jeg hadde ikke noen ordentlig vinkling innover i dette onkel Skrue-universet. Og for å illustrere det igjen, så vil jeg si for eksempel at jeg leste ganske overfladisk det pensummet som jeg hadde. Det hadde jeg ikke aktivert i onkel Skrue-sammenheng, selv om det hadde vært fullt mulig. Så mine sensorer visste der de da, at dette kunne Lars Nyhre ha skrevet bedre om. Og ikke bare det, men jeg var også veldig springende da. Slik at jeg hoppet og går fra det ene deltemaet til det andre uten at jeg hang sammen skikkelig. Dette er jo to sider av samme sak. Når det ikke var en skikkelig bruk av pensum, når det ikke var en klar tråd, men en løslig blanding av tema nedover, der for eksempel noe handler om estetikken i Donald, og noe handler om politikken, og enda noe tredje handler om hvordan det ble lest i Norge i vår egen tid, så ble det et sammensurium. Sånn at, basert på egen læring og egen feiling, så vil jeg si da, ikke undervurder vanskegraden og viktigheten av å finne en slik problemstilling. Skjære til dette temaet, slik at det blir din vinkling, din helt presise gjennomgang av noen begrensede deler av temaet. Da kan det bli en god oppgave. Hvis du ikke får det til, så kan det være slik dessverre at du har et veldig godt tema, men du har en veldig dårlig oppgave.